Jeg prøvde å vinne i Fortnite, men med en catch, og det var at jeg ikke kunne åpne en eneste kiste. Men vi hadde et par problemer. For det første så fant jeg bare kister, men jeg fant aldri våpen, som var veldig irriterende. For det andre så fant jeg bare dårlig våpen, så jeg døde ganske mange ganger. Men etter kjempelangt tid og mange, så greide vi til slutt å få en vinn. Ja! Og det var da